Ja, Tom. Vi taper 2-1 mot Nesotra I dag. Hva dine tanker om matchen? Nei, for sitter treneren til Nesotra, så har de griseflaks. Men det hjelper ikke å trøste seg med det, for vi taper med ett mål veldig mye. Og har vår 14. stolpetreff, og blir litt lave midt I første omgang, men vi har jo ikke et skudd på vårt mål I annen omgang imot oss, så vi nødt til å prøve å bli så dyktige at marginene ikke tipper mot oss, for vi en divisjon opp, og vi viser jo mot Raufoss og leder 2-1 av 7 minutter og spiller uavhørt mot Koffa. Vi ikke noe dårligere enn de laga, men du taper jevne kamper hele tiden. Det setter seg litt I huet på folk, så vi gjør en fysisk jobb I ferien med egen treningsprogram, og så får vi hvile I huet litt, og så hadde en samtale, en tale nå om så være litt, prøve å være litt samlende. For at det ingen som syns synd på oss utenom de som holder med Skeid. Alle de håper det går til helvete med oss, så nytter det ikke å synes på seg selv. Vi må jo på en måte brette opp armen, men vi jo ikke underleggende spillemessig mot noe lag mellom 16 meter. Så slipper vi inn da en rettur I dag som ikke følger med på retturen, og så skal vi vel ha frispark på vei opp der som blir dyttet inn I mål. Så det en blanding av udyktighet I avgjørende situasjoner og en del marginer imot. Så det hjelper ikke å skylle på marginer, men jeg synes vi har hatt en del uttur. Men I historiebøkene kommer ikke det til å stå. Så jeg rimelig tydelig på at vi skal opp I ringa, for å si det sånn. Du tok med deg gutta inn I garderoben rett etter matchen her, som du var inne på. Hvordan responderte gutta på talen din? Nei, de skuffet, og de enige om å stå sammen, men jeg tok en rett etterpå, men det for at noen skal rekke diverse. Vi har 9 dager fri, da må de kanskje få lov å rekke en tog eller et fly I kveld, så I stedet for å ta dere først, og så de sitter I dusjen og venter på meg, så valgte jeg å ta dem en gang av hensyn til dem. Så derfor så var det ikke noe tordentall eller noen ting, så jeg synes sjelden synd på folk, men det kanskje en som har lov litt synd på guttene, og det meg, altså for de slutter å synes synd på seg selv. Så får jeg som arbeidsleder sammen med Morten for dette, være samlende rundt gruppa, så skal vi være over streken når sesongen slutt. Det 3 uker med sommerferie omtrent nå, hvordan skal den brukes? Ja, det 3 uker til vi begynner å spille igjen. Jeg må jo si vi veldig fornøyde med å være her på Intellity, men det klart at det ikke gunstig å spille av 3 som nå blir 6 kamper på bortebane og 7 med den I køppen. Men det får vi ikke gjort noe med, så vi må ta det. Så vi skal bruke, de har trening 7 av de 9 dagene vi har fri, med blanding av litt rolig langturer og intervalltrening. Men det tar dem 3 kvarter til en time om dagen, og så får de hvile huet fra fotball og tenke på noe annet, men de nødt til å gjøre den fysiske jobben, og så begynner vi å trene onsdag 10. juli, så trener vi onsdag, torsdag og fredag. Spiller mot Kjelsås på lørdag. 13. blir vi det. Og så prøver vi å finne på noe sosialt med laget den lørdagen, og så litt restitusjonstrening på søndag, så en uke trening, og så det Strømmen, og alle ser på tavlen at den kampen blir rimelig viktig. Strømmen 21. juli, Tom, da skal vi være klare å ta 3 poeng igjen. Ja, men du ser jo Strømmen har vunnet 1 kamp, vi har vunnet 2. Men Strømmen har jo slått Lillestrøm og Bodø/Glimt og hatt ekstra omganger mot Haugesund I cupen, så bortsett fra Sandefjord og Ålesund delvis start, så synes jeg liksom at det ikke noe lag I enkeltkamper vi noe dårligere enn, så handler det om å vippe jevne kamper til sin favør. Så jeg føler ikke at vi har blitt utspilt mot noen lag. Vi har sleit vel skikkelig 20 minutter mot Ålesund, eller så har jo gått på litt tilbakespill og bom på straff. Sånn som I Sogndal så sleffer vi vel en 3,5 mål på personlig feil. Det klart at det blir du straffet for I denne divisjonen. Så det lite mål mot oss I åpent spill. Det har vært mye på dødball. Det har vi fått rettet litt på. Og så det på sånne sløve ting som I dag at ikke folk følger med på rettur etter frispark, selv om du står med mannen din og frispark I går. Altså, sånn. Slapp du kanskje unna med I posten vår, og det slipper du ikke unna med nå. Så. Vi har jo litt få spillere som har spilt på dette nivået før. Nå har vi fått prøvd oss I 13 kamper, og da må de snart lære av det. Og det får vi trenere sørge for å øve på hver dag. God sommerferie. Jo, takk.